Velkommen tilbake. Nå jeg endelig kommet meg til Oppdal, tilbake til snøen. Vellykket tur I Sør-Amerika og Aconcagua spesielt. Det ble toppen, og der har jeg utrolig mye filmer som skal komme ut videre fremover. Nå det 700 gigabyte med filmer, så det ganske mye som må gås gjennom. Men nå tenkte jeg bare ta dere med I dag på en liten tur med isklatring. Jeg tror det litt bråk her, for du klatrer rett bak en sånn der bekk, så jeg prøver ikke å bråke for mye. Men nå jeg I hvert fall her, og det aller første jeg vil dele med dere, før jeg skal vise litt fra isklatringen, at jeg nå nominert til årets villmarking I Norge. Så det utrolig, utrolig kult å bli nominert til den prisen, og hvis du har lyst til å hjelpe meg på veien til å kanskje bli årets villmarking, så trykk deg gjerne inn på linken under og gi meg en stemme der. Der det bare at man må trykke tommel opp på bildet på Facebook. Og gjør du det, så har det betydd utrolig mye. Men nå tror jeg vi kommer oss over til litt klatring. Jeg tenkte å vise til henne I dag litt om hvordan man tar bilder på, ja, på en sånn klatreskjut, egentlig. Og det første jeg alltid sier til folk at har de svarte klær, så sier jeg, da tar jeg egentlig ikke bilder av deg. Nå har begge gutta, både Henning og Ole her, har svarte jakker. Så det jeg har gjort nå at jeg har sendt med min grønne jakke ned med de, og så får den som klatrer ha på den opp, sånn at det blir litt mer bilder. Og det tenker jeg sånn one on one da, for hvis man skal få bildene til å I hvert fall poppe litt ekstra, så vil man ha en knæsje farge da. Så nå har jeg sendt de ned, og så skal de gjøre seg klar. Gjøre klar for å lede opp en annen rute der, og så tenker jeg at jeg bare skal rappellere ned på tauet, og så henge ned og ta litt bilder. Og prøvde å ta noen bilder der oppe, men det utrolig vanskelig. Det som I hvert fall var utrolig greit var å få byttet ut jakken til både Henning og Ola når de skulle klatre, så det ble litt mer knæsj. Og så det jeg kanskje synes kulest på en måte da, som jeg prøvde å gjøre her og litt bevisst, var å få noen helt close-up når de drev å isklatre litt, så komme så nærme man kunne og kan ta bildet her. Her Henning når han skal slå øksene, da står kameraet 20 centimeter fra der han treffer øksene. Og da med en skikkelig vidvinkel så føler jeg man I øyeblikket da, og det utrolig kult. Og I tillegg til det her så vil jeg også prøve å få noen bilder så langt unna jeg klarte å komme med det utstyret jeg hadde. Man henger fast I veggen så det litt vanskelig å kunne gå for mye frem og tilbake. Men å få litt sånn stort oversiktsbilde, få med personen som sikrer, så man kan se på bildet her. Du bare slenger det opp, og så når du ser på personen som står helt nederst her, så ser du
du får dette høydeperspektivet da veldig godt med. Så det var på en måte andre tanken, fordi at jeg ville både ha det in action, close up vidvinkel, og også få noen bilder hvor man fikk vist hvor bratt er det, hvor langt er det ned, og gjerne når bildene ble tatt rett over og man skulle få med personen i bakgrunnen, så zoomet jeg inn til 35 mm, som var det jeg hadde. Og da synes jeg man får rimelig kule bilder egentlig. Så det her var litt nytt for meg, utrolig mye styr med klatrebilder, fordi det er så mye sikkerhetsgreie, komme seg opp og ned på tau og sånne ting. Men utrolig morsomt å få prøvd seg litt. Det er mange som spør hvordan kamera jeg bruker på sånne turer som det her. Og nå er det faktisk helt ekstremt på kamerabiten. Jeg har akkurat kjøpt meg nytt kamera og hadde med det også til Aconcagua. Mye derfor man kjøpte det for å ha det med der. Så nå har man gått over fra Sony A7 Mark III. Det blir sånn ekstra kamera. Eller et kamera som, eller hvis jeg skal på noe som er veldig tøft, da er jeg veldig redd for kamera, så tar jeg kanskje det kameraet i stedet for. Men nå har jeg byttet over til A1-kamera, og det er rett og slett bare fordi det er det beste man kan få av Sony. Og utrolig kult å drive og klatre oppi her, og se hvordan det nailer fokus hele tiden. Det er en utrolig oppgradering. Og jeg gleder meg utrolig til å komme hjem og se på bildene da. Det som også har vært veldig fint med dette A1-kameraet, er det at det er så ekstremt bra i lite lys. Men det jeg også tror man skal, eller må si da, om å drive og ta bilder med et kamera som A1-kamera, er at det er kameraoppsett nå til over 100 000, godt over 100 000, er det man liksom har med opp i veggen her. Og noen vil jo ikke si at det er galskap. Jeg mener at kamera er et verktøy, og man må bruke det som et verktøy. Jeg skal få de kuleste bildene, og da er det på en måte greit. Men dette er et kamera som jeg først har kjøpt nå, og holdt på å ta bilder med ganske bra kameraer de siste fire årene, og før det så har man tatt utrolig mye bilder. Så nå føler jeg at jeg klarer å maksimere hva jeg får ut av kamera, og da klarer jeg rettferdiggjøre å bruke så mye penger på kamera. Men det er da det som har blitt nyeste investeringen på kamerafronten, og mye av det går, eller mye av grunnen til at jeg ville ha A1 da, kontra A7 3 eller A7 4 som akkurat kom ut, eller A7 R-kameraene, er at jeg vil ha noe som er aller best på både bilder og film. Jeg vil levere best mulig kvalitet til dere. Jeg vil levere best mulig bilder ute i sosiale medier til samarbeidspartner, sånne ting. Og da var det bare et kamera som jeg mente kunne levere på absolutt alle punkter, og da ble det A1-kamera. Men igjen så vil jeg si, dette er ikke kamera for de som bare skal starte ut. Du må ha tatt utrolig mye bilder, og jeg vil også si at du må nesten tjene en god del penger på film og foto før du kan rettferdiggjøre et sånt kamera. Og det her var rett og slett alt jeg hadde i denne lille vloggen. Det kommer ut nå en god del filmer om Aconcagua og Sør-Amerika. Jeg må bare få satt meg ned og jobbet litt gjennom det, men det kommer, det lover jeg. Norge på lang så håper jeg skal få lagd før sommeren, er det jeg lover da. Det er utrolig travelt, og så må jeg bare si, hvis du ikke har stemt på årets villmarking, så hadde det vært utrolig kult om du gjør det. Link under. Og så må jeg bare si tusen takk for nå, og vi ses i neste film.